kommanderende admiral melder. I natt har tyske krigsskip forsert Oslofjord festning. Klokka 4:30 meldes om heftig kamp med festningens batterier. Bilene venter, far. Må vi dra. Vil du se? Overraskende. De mener alt dette kommer av. Overraskende. Hei, Leidla. Siden de skjøt på våre soldater I et forsøk på å komme seg til oss. Til hans majestet kongen! Vi må få slutt på dette marerittet!